Noen bøker gjør større inntrykk enn andre. Egne barn av Trude Marstein har gjort enormt inntrykk på meg. Anja, romanens hovedperson, er ikke meg, men det er likevel som om jeg på et eller annet nivå leser om meg selv. Etter at jeg hadde lest første versjon av manuset, innså jeg ting om meg selv og mitt eget liv, om sønnen min og mannen min. Og på en så skjellsettende måte, innsikten føltes så dyp og nødvendig, at jeg sa til han jeg er gift med etterpå, hvis du leser denne boka og ikke liker den, så vet jeg ikke om dette ekteskapet vil vare. Da er vi kanskje i verden på for ulike måter. Vi har fått Frode Helmik Pedersen over fra Bergen. Han er professor i nordisk litteratur og kritiker. Og han skal samtale med Trude Marstein. Velkommen. Vi må jo si det at Trude Marstein etter hvert må finne seg i å bli ansett som en veteran i norsk samtidslitteratur. Ikke bare er hun kritikerrost, som det heter, hun er også i ferd med å bli kanonisert, uten at jeg skal legge dette på det som en byrde under denne samtalen her. Det er i hvert fall litt av grunnen til at jeg er her, da, er jo fordi at det er et forfatterskap jeg har fulgt, og som har interessert meg. Jeg vil jo si at det er et... Jeg vil slutte med til innlederen og si det at det er et forfatterskap hvor man lærer veldig mye om det menneskelige. Man kunne kanskje si at det er et forfatterskap som fremstår i hvert fall noe som mer menneskeinteressert enn språkeksperimenterende, for eksempel. Det kan du kanskje kommentere etterpå. Men dette med at romanene utforsker alt dette som foregår i oss, alt dette som foregår mellom oss, i den sosiale verden som vi til enhver tid befinner oss i, hvordan vi preges av skiftende stemninger, plutselige følelser, som kan føles veldig avgjørende, men som kanskje likevel ikke setter seg, og ikke får noen vare betydning, men som bare liksom glir bort, uten at vi helt vet hvor, og hvor viktig det egentlig var. Jeg skal ikke komme med noen sånn lang utredning om denne romanen Egne barn her, jeg skal bare kort erklære den for lansert herved. Skal jeg fortelle litt om hva den handler om? Kanskje pitt litt. Det kan du gjøre. Det er jo da en roman om en stor, relativt stor bonusfamilie, og som alle bonusfamilier så er det litt sånn ymsebånd som binder disse menneskene sammen da, altså slektsbånd, familiære bånd, kjærlighetsrelasjoner og så videre. Og det Marstein gjør, det er altså at hun samler mange av disse på ett sted, en helg. De har en sånn gammel husmannsplass borte i Sverige, og de samles der da, disse menneskene, for å ha en felles dugnad. Det er jeg-personen, forlagsredaktør, Anja. Hun har to barn med ekskjæresten Ivar, som heter Lotte og Falk. I tillegg har hun datteren Tuva fra et tidligere forhold til Hans Peter, som også har en sønn, Henrik, som Anja da har vært bonusmor til før. Nå, i nåtiden, er Anja sammen med entreprenøren Paul, som er da er langt mindre sofistikert enn ekskjæresten Ivar, som er forfatter, men mer maskulin og mer til å stole på da. Mens Paul har datteren Nora, som da ble nok et bonusbarn, men som ikke er med i selve hovedhandlingen her. Ivar er gift med Solveig. Jeg håper dere tar notater. Ivar er da gift med Solveig, som er barnløs, men som går fullt opp i rollen som bonusmor. Hun satser alt på det. Men som alle barnløse folk, når de er sammen med folk med barn, de blir liksom litt utenfor. Man skjønner ikke helt om de har forstått hva det dreier seg om. Og så er det da denne Tuva som dukker opp med
sin nye kjæreste, altså den Anjas eldste datter. Og denne kjæresten er en skikkelig dustemikkel, veldig irriterende person. Det har mange sagt, helt på grensen til karikaturen. Det er vel ikke fornærmende om jeg sier. Nei, jeg har jobbet med å ikke slippe han helt over i karikaturen. Ja, og vi skal snakke litt om det, for jeg lurer på om det egentlig er en kritikk av hele psykologifaget. Men han er veldig sånn psykolog, da. Jeg tenker vi begynner med å stille et åpent spørsmål. Det pleier jeg å gjøre på muntlig eksamen også. Det er det verste, de åpne. Ja, men altså, du kan jo fortelle litt. Altså, det er jo en litt atypisk Marstein-roman i den forstand at det virker som du har tatt for deg et sånt tema som er litt sånn oppe i tiden. Bonusfamilien. Men fortell litt om liksom prosessen med hva er ideen din, og hvordan tenkte du om å skrive den romanen? Jeg kjenner meg ikke igjen i det, selv om jeg skjønner at det er det jeg har gjort, eller det ser det som jeg har gjort. Men jeg har ingenting når jeg begynner å skrive. Jeg har gamle filer fra tidligere romaner som heter Rester, søppelfil og sånt, som jeg kan se om jeg kan plukke ut noe. Og jeg kan jo prøve å tenke scener og historier, men det er helt umulig før jeg har scener og historier. Så jeg har virkelig ingenting når jeg begynner. Jeg må bare prøve å dikte opp noen personer og sette meg i forskjellige situasjoner, nærme meg fra forskjellige vinkler, og etter hvert få nok stoff til å bearbeide, og etter hvert begynne å interessere meg for dem. Og jeg kan også lese annen litteratur og skrive sånn uvedkommende tekstbiter som blir liggende, men når jeg etter hvert er ordentlig i gang, så kan jeg liksom bruke mye av det. Da er det som en sånn tekstbank, gamle notater og nye sånne tekstbiter. Og så tar det form etter hvert, og det eneste det jeg har vært bevisst på nå er at jeg ville vende det litt bort fra parforholdet og mer fokus på barna. Og så er det jo, så ble det jo til at det var et parforhold i nåtid og et tidligere, og så ble det bonusbarn. Så det var noe jeg på en måte fant ut av sent i prosessen, at det handlet om det, og at det faktisk var en roman som kunne leses tematisk. Og det er jo fint, for det er jo lettere å lese den, og lettere å snakke om den. Men er det da sånn at du har denne jeg-personen, Anja, ganske tidlig i prosessen? Ja, men jeg kan jo også si at når jeg merker at det blir nesten et stor tematikk her, så gjør jeg det jeg kan også for å skyve den litt tilbake og konsentrere meg om andre ting for at det ikke skal bli se ut som jeg har skrevet en temabok. Ja. Men dette med at når du, la oss si at vi er enige om at du utforsker blant annet det relasjonelle rommet som oppstår mellom to og flere personer da som er samtidig, men også disse båndene til fortiden som du veldig elegant setter inn. Var du hele tiden sikker på at du skulle skrive dette i første person? Fordi at poenget mitt er da at første person gjør jo at vi ser egentlig bare Anja innenfra, sant? Ja. Og vi ser alle de andre via Anja. Ja. Jeg var ikke sikker på det, og jeg prøvde å skrive i tredje person, men dessverre så er det sånn at hvis jeg hadde skrevet i tredje person, så ville fremdeles perspektivet ligget veldig nært Anja, sånn at vi fremdeles ville sett de fleste gjennom hennes øynene, og vi ville ikke kommet inn i deres hode. Det er noe som ligger veldig langt, som jeg bare ser for meg som utrolig krevende, og skulle, med mindre jeg da, det har jeg gjort før, at jeg på en måte hopper fra perspektiv til perspektiv, men da helt sånn tydelig avklart. Men en sånn allvitende forfatter som vet, som kan fremstille alle, det ville vært vanskelig for meg, tror jeg. Men, og da blir jo spørsmålet som man selvfølgelig som leser av og til må stille seg, det er i hvilken grad kan vi stole på at de menneskene virkelig er slik som Anja hevder at de er, og i hvilken grad får de en eller annen form for objektiv eksistens i romanen? Ja. Hun er jo selvfølgelig ikke en pålitelig forteller, det er vel ingen fortellere. Og
man ser det jo gjennom hennes blikk, men hun har ikke noe agenda i å framstille dem på noen bestemt måte, for hun vet ikke at hun har lesere, så hun hun er jo relativt sympatisk innstilt, men hun har jo en begrenset forståelse av forskjellige situasjoner og en begrenset selvinnsikt. Så pålitligheten går mer på det, tenker jeg, enn at hun er bevisst upålitelig. Ja, hun er jo selvreflekterende, men jeg la merke til et sted hun sier noe sånt om sin eksmann. Jeg var ikke engang ferdig med å oppdra ham, et eller annet sånt. Og det kommenterer hun på en måte ikke selv, mens der vil jo leseren si, altså her avslår hun seg litt da. Men det er hun er jo veldig, ellers veldig sånn selvobserverende, men akkurat der. Ja. Nå var jo han en som ikke kunne foregå på egen hånd, holdt jeg på å si. Men jo, hun er jo det. Og uklart om hun vil være det med Paul, men hun er vel ganske bevisst på hvordan hun vil ha han også, vil jeg tro. Så hun har en klar visjon for hvordan hun vil ha sin egen tilværelse. Som kjent så ikke det er så lett å få andre med på. Det kan stemme. Det som romanen altså gjør, det er at den bringer alle disse menneskene sammen, og alle har da sin fortid som vi også får med oss, og vi får med oss den på en veldig sånn nærværende måte. Det er ikke sånn at vi bare får høre liksom en gang sa hun det og sånn. Vi kommer helt inn i den fortidige situasjonen i ganske lange sekvenser. Jeg går ut fra at det er litt utfordrende. Det er veldig elegant løst da. Takk. Du kan få kommentere det. Ja, jeg har vel alltid, altså i alle romanene mine så har jeg, så prøver jeg å ha oversikt over når jeg befinner meg på et nåtidsplan, og så har jeg tilbakeblikk derfra. Og jeg synes nesten det er vanskelig å forestille meg at jeg bare skulle befinne meg på det nåtidsplanet, for jeg tenker bevisstheten fungerer sånn at man er på mange tidsplan samtidig, så jeg prøver på en måte å gjengi det. Men tidligere så var jeg liksom opphengt i at jeg måtte komme tilbake til jeg-personen i den situasjonen på nåtidsplanet, og omtrent forestille meg at personen hadde hatt et tilbakeblikk der og da, mens nå tillater jeg meg mer å bare forlate nåtidsplanet i de tilbakeblikkene, og miste litt den realisme nesten som jeg var opptatt av tidligere, ved at hun kan ikke huske så detaljert, og hun kan ikke, ja, sånn at jeg lar scenene utspille seg omtrent som om det var på nåtidsplanet. Ja, nei, jeg merker, altså jeg mener det fungerer veldig bra, altså, fordi at du må jo på en måte bare stole på at leseren er med deg, at vi nå skjønner at nå er vi på vei et eller annet sted. Ja. Sånn trenger jeg jo lesere underveis til også, å vite om det funker, om det blir for, ja. Altså du har fått hjelp? Ja, masse hjelp. Skriver ikke romanen min alene. Nei. Et spørsmål som egentlig er, som griper inn i ganske store litterære temaer, vil jeg si, det er det spørsmålet som kommer nå, kolon. Det er jo at du setter romanpersonen inn i en sammenheng som får leseren til kanskje å vente at her kommer det til å skje et eller annet stort, skjellsettende, livsforandrende. Man liksom venter, liksom det brygger opp, det er litt små konflikter, og så tenker man som leser, her kommer det til å liksom eksplodere på et eller annet tidspunkt. Mm. Det er jo en heksegryte, denne bonusfamilien. Men det gjør du ikke. Og det må jo du ha hatt et ganske bevisst forhold til, tenker jeg. At du har prøvd å holde igjen for den type ekstreme scener. Ja, men når jeg først skriver sånn som jeg gjør, og har gjort det gjennom mange bøker, så er det vel så mye at jeg pusher mot disse utbruddene og sammenbruddene, men ikke så langt at det skjer, da. Og det er jo en sånn, jeg er jo opptatt av at det skal være virke sannsynlig, at det skal virke virkelig. Og i virkeligheten så er det veldig sjeldnere at folk tar bladet fra munnen og skriker ut hverandre og kaster tallerkener i gulvet. Så,
Så jeg veldig opptatt av det å la personen ha alle disse følelsene, men ikke alle de utløpene som det er alt for lett å gi dem. Da. Mm. Så det å vise hvordan de da fungerer sammen når de har så sterke følelser, og de kan ikke bare slippe dem ut. Så, men jeg har jo nærmere, altså hun, Tuva, hun har jo et sånn utbrudd, men det blir liksom ikke noe særlig ut av det heller. Så jeg vil gjerne holde det på det udramatiske, ikke spektakulære planet, hvor det bare ja, ikke skjer noe, men hvor det føles ubehagelig og påtrengende omtrent. Da. Ja, og det er egentlig på vegne av realismen i det hele? Ja, på en måte, selv om realisme er et liksom, traurig ord, så er det skal kjennes virkelig. Det skal kjennes som om de folka virkelig er der og har med hverandre å gjøre. Da. Mm. Ikke som om jeg sitter og dikter opp og har en rekke påfunn og innfall som skal underholde leseren. Ja, men det er, jeg kan jo da, hvis i tilfelle noen av dere i publikum tenker, liksom, hva blikker det noe sånn stort, så er det veldig, så er ikke det sånn at man blir skuffet av det, altså. Det er hele tiden sånn på nippet til å skje større ting, for eksempel da mellom Anja og denne ekskjæresten Iver. Så noe av det, usympatiske som de gjør da, i den settingen hvor vi er ferdige og maler, alle setter seg ned og drikker vin, er at de snakker veldig mye om forholdet deres, hvordan det har vært, hva du har gjort, og begynner å småkrangle. Som om det er det som fremdeles er det virkelige forholdet, mens alt dette andre blir litt sånn, mer sånn staffasje, og sånn som vi nå har innrettet oss av litt forskjellige grunner. Men egentlig så er det de som er det naturlige paret. Ja. ja, hvordan blir altså, dette er, altså, du sa i sted at jeg liksom utforsker dette, og det er jo veldig følelsen av at det er det jeg gjør, jeg setter dem sammen og ser hva som skjer, og da har jeg ikke bestemt meg for at altså, den beskrivelsen er veldig presis, men jeg har ikke bestemt meg for den på forhånd, og så blir jeg jo glad for at det blir sånn det blir, men det er veldig sånn som bare oppstår når jeg de har med hverandre å gjøre og snakker sammen. Og så er jeg jo, selv synes jeg jo det er veldig morsomt og, altså at de gjør det de gjør og snakker om det de gjør i stedet for å forholde seg sånn som de bør forholde seg til hverandre. Så jeg har det veldig gøy med det, men det er sånn at det kommer trinn for trinn, mer enn at jeg har de store rammene og vet hva som skal skje og hvordan det skal utvikle seg. Men hender det da at du går feil, at du skriver noe som du bare merker er feil? Det er ikke sånn de egentlig er, liksom. Ja. Ja. Så da må du stoppe. Da stryker jeg, da. Ja. Ja. Kan du komme på et eksempel? Ja, nei, det er vanskelig å tenke. Nei, jeg kan ikke komme. Jeg vet at jeg dempet Adrian, for han ble veldig karikatur, og er det kanskje nok veldig på grensen fremdeles. Men jeg kan ikke huske, nei, det er ofte enkelte replikker og sånn at det blir for morsomme eller for ja, utroverdige. Ja. Nei, men for jeg tenker det, du lager jo de personene gjennom det de sier, og hvis de sier ting som er litt som skurrer, så blir det på en måte ikke de, da ødelegger de for den personen du har laget. Da. Ja, og jo lenger jeg kommer ut i prosessen, jo mer kan jeg liksom føle at det er riktig, eller hvorvidt det er feil eller riktig, da. Og kjenne når det stemmer og ikke stemmer, og justere etter det. Ja. Denne konfrontasjonen som kommer, den er jo et eksempel på hvor, på mange måter, hvor urimelige barn kan være. Men også den der frykten for at det de sier når de er urimelig, kanskje også er sant. Tuva sier til sin mor at du har alltid satt dine egne følelser og dine egne det selv foran alt annet. Stemmer det? Har Tuva rett i det? Ja, det tror jeg at hun har rett i. Også, men der, også, den relasjonen mellom Tuva og Anja, der vil jeg at det skal være uklart hvorvidt det er Tuva som er dramatisk og urimelig, og hvorvidt det er Anja som har vært en utilstrekkelig mor. Og da tror jeg det er begge deler, men at uansett er Anja som har ansvaret. For i nest samme situasjon litt senere, så beskylder hun den omtrent for det motsatte, at hun
aldri visste hva moren følte, mens Ivar derimot hadde alltid følelsen utenpå seg, så derfor kunne de alltid lese han, så da kan hun, oppfatter hun det som noe, fremstiller hun det som noe positivt, men ja. Så like gjerne kunne vent det mot Anja hvis det var omvendt da. Ja, og så ja, de forventer jo veldig mye mer disse barna av Anja enn av Ivar. Ja, så det er jo en slags kanskje en slags kjønnspolitisk poeng. Ja, det kan du kalle det. Ja, ja, men jeg ble litt opptatt av det under skrivingen av denne, det med å være mor og far og kunstner, altså hvor fremdeles, hvor mye lettere fedre kommer unna med å liksom, dyrke kunsten framfor barna enn det mødre gjør. Ja, altså, jeg kan jo da nevne at denne Anja, hun er en stagnert forfatter. Hun har gitt ut en bok, sant? Ja, en bok, og så har hun liksom begynt på romanen sin, og så kommer hun liksom aldri i gang med den, selv om hun av og til får reise vekk og sånn, så tenker hun for mye på barna og sånn. Og der tenkte jeg kanskje nå kan du havne i trøbbel blant feministene. På grunn av det du egentlig sier, det er jo det at kvinnen blir mer opptatt av. Ja, jeg mener jo også, det er kvinnens ansvar også. Og skifle ungen over til faren og stole på at det er bra nok. Ja. La det stå til. La det stå til. Nå, og ikke minst koble ut ungene og klare å liksom, fokusere helt på å bruke den tiden man har. Da. Ja, så jeg tror for Anja så er det med barna og Ivars egoisme, at det også er en ikke alltid like god unnskyldning for ikke å få skrevet roman selv. At hun legger skylda på han. Jeg har en forfattervenn som er barnløs, mannlig. Jeg skal ikke røpe navn. Men han sa, jeg spurte en gang, hvorfor har ikke du barn? Og så sa han, jeg vil ikke ha det blikket på meg. Fordi at når jeg ser på min egen far, så er det alltid liksom litt trist. Det er et eller annet trist med liksom han. Og det orket han liksom ikke å gå med, en sånn barneblikk som etter hvert oppdager hvem du egentlig er. Ja, det er jo fint, synes jeg. Eller interessant og fint med å få eldre barn. Nå har jeg plutselig to voksne barn. Ja. Jeg har en av dem som sitter og hører på meg i kveld også. Så, men det å bli sett som annet enn mor, da. Og kanskje har jeg, ikke forventet, men kanskje har jeg vært på måter som har gjort at de har gjort det kanskje tidligere enn de skal, da. Se på meg som annet enn mor. Fordi jeg har jo vært opptatt av egne ting og egne greier. Men som forfattere flest. Ja, og som forfattere må gjøre, men det skal ikke være uforenlig med å være en god forelder, tenker jeg. Nei. Det er jo samtidig, når det gjelder det med blikk, så er det jo klart at Anja har et vurderende blikk på alle rundt seg, akkurat som du som forfatter har et vurderende blikk på Anja. Og jeg må jo si at jeg oppfatter jo dette som et veldig klart kjønnet blikk, som det heter gjerne i dag. Altså et kvinnelig blikk, da. Ja. Og som jeg lærer mye av, som mannlig leser. Kanskje flere menn burde lese kvinnelige forfatter. Det lærte jeg i sted at det er veldig få som gjør, nemlig. Og det er jo et eller annet med å forstå hvordan hva folk egentlig tenker, det er altså kvinner, da. For det har jeg ofte lurt på. Og der var det særlig en setning som brente seg fast, om hvordan Anja merker forandringer når hun blir eldre. Da skriver hun at jeg tenker raskere, stod det? Det står her, jeg trodde det var treigere, men
mulig jeg skrev feil, men i hvert fall å føle sterkere, men mer irrelevante følelser, raskt påskrudde, ubrukelige. Og da er jo spørsmålet, altså jeg opplever jo det som en innsikt. Men det er jo ikke særlig løfterikt. Nei. Stemmer dette for flere enn Anja? Det må du ikke spørre meg om. Du kan spørre om det stemmer for meg, det vet jeg, heller, det vet jeg nok heller ikke. Men, nei, da bare skriver jeg meg fram til setninger som jeg bare føler at stemmer for henne der og da, og samtidig som jeg føler at det er noe mer universelt i det. Ja, for du må jo stole på at på et eller annet slags nivå er rett. Så grunnen til at jeg finner det litt sånn sjokkerende er jo det at jeg har alltid tenkt det motsatte. Jeg har alltid tenkt at man følte sterkere. Altså, som mann da, har jeg alltid tenkt at jeg følte mye sterkere som 21 år gammel mann, for eksempel. Ja. Følte mer intenst, alt var viktigere. Nå er det blitt sånn, ja, jeg setter meg, ja. Altså, ja, den der. Ja. Men her er det liksom det er noe annet som, ja. som interesserer meg. Da. Ja, hun beskriver seg selv i en, sånn, i en nyforelskelse i 40-50-årsalderen. Og det er jo en viss sånn tenåringsmentalitet hun er i, kanskje, selv om hun er snart 50. Så kanskje det er vel så mye det som noe som følger en vanlig livssyklus. Ja, men det er jo også overfor barna. Ja da, ja. Og hvor du plutselig får sånne veldig sterke følelser som man skulle kanskje tro i en annen type roman ville liksom ført til nå er liksom alt forandret. Men det er ingenting er forandret. Det går bare vekk igjen. Det er nok veldig ofte, altså når jeg skriver kvinnelige romanpersoner, skriver fram kvinnelige romanpersoner som jeg ikke likte så godt å gjøre før. Jeg likte bedre å skrive fra mannlig perspektiv. Men da jobber jeg mye med altså, forhold mellom distans og nærhet til disse personene, og det å få dem vekk fra meg selv. Altså, det er jo nok veldig mange av de innsiktene som jeg ikke kjenner meg igjen i, men som jeg likevel kjenner igjen som noe som jeg kanskje tenker at andre tenker. Ja, ja. Ja, ja, men sånn er det jo. Det er jo ikke bekjennelser. Og det oppleves heller ikke som bekjennelser, så din sønn som sitter i salen kan ta det helt med ro. Jeg har nok i liten grad følelsen av å skrive ut fra meg selv, selv om jeg selvfølgelig bruker alt det jeg har erfart og følt. Og, ja. Men dette kjønnsaspekter, det er også et annet poeng som jeg har lyst til å ta der, og det er jo det der kvinnelige blikket på mannen, og da spesifikt på denne Ivar, den skrivende mannen. Sant? Altså hvordan, la oss si da, den modne og vitende kvinnens blikk på den skrivende mannen. Som enkelte av oss som sitter her sikkert kan kjenne oss igjen i, og da ikke på aller behageligste vis. Nå skal jeg lese én ting som står der. Og dette er noe hun har skjønt om han, Ivar. Så sier hun da, når Ivar sa «jeg elsker deg» på den måten, sa han egentlig «jeg elsker livet, jeg elsker meg selv, jeg elsker alt jeg har oppnådd og alt jeg har, blant annet deg». Og der er spørsmålet, ja, det er treffende, men er det forferdelig? Er det en forferdelig innsikt? Nei, jeg synes jo ikke det, men det er jo den som jeg er, noe jeg er interessert i når jeg skriver, er en sånn ensomhet, altså en eksistensiell ensomhet, for å bruke et sånn jordet uttrykk. Og der prøver jo han på en måte og trenger gjennom den ved å formidle. Ikke sant? Han er glad, han er lykkelig, og så han formidler det til henne. Og så gjennomskur hun at han egentlig er ganske alene i den følelsen. Men der gjør han jo et hederlig forsøk, og jeg synes ikke det er så ille, nei. For spørsmålet er om du er det det at du bare nyanserer eller vider ut en sånn følelse som ligger bak det, den erklæringen «jeg elsker deg», eller sier du at den er på en måte ikke egentlig så veldig mye verd for henne, da?
Nej, den blir jo ikke det, men det burde den være, tenker jeg. Og om han sier jeg elsker deg fordi han er glad for mange andre ting også, så tenker jeg at det kanskje er enda bedre enn at han bare er glad fordi han elsker henne. Ja, det er en positiv vinkling på det. For jeg lurte litt på det også da jeg leste den meget rosende anmeldelsen i Aftenposten, skrevet av Preben Jordal. Der sto det at det var den tristeste romanen din. Det stusste litt over. Jeg opplevde det vel ikke helt sånn, selv om det en del sånn potensielt forferdelige, men det, akkurat så det står og vipper litt. Det kan også oppfattes som egentlig at de har det ganske bra. Hva heller du til der? Jeg blir veldig glad for å høre at den trist. Jeg liker å høre at, ja, at det morsomt, at det trist. Altså i det hele tatt, at det vekker følelser. Men nei, det blir jo aldri ordentlig trist. Men det kanskje det som noe av det triste også, at det bare sånn halvtrist og vipper ut og inn av tristheten. Det jo en del triste situasjoner. Ja. Og ikke minst tilbakeblikk, det jo ganske traurige. Ja. Hun husker ikke så mye idyll og velfungerende samliv. Hun husker vel mest det som hun er litt sånn bitter for. Mm. Uttrukne situasjoner som ligger og ulmer igjen fremdeles. Mm. Men spørsmålet er da om dette er det beste vi kan håpe på? Det livet som vi møter her. Nei, det tenker jeg ikke. Det ville være trist om det var det beste jeg kunne håpe på. Jeg er jo også glad for at du ikke opplever veldig trist. For jeg har jo en sånn trang og lyst til å skrive om folk som har det bra. Skrive om lykke og idyll nesten, og ja, folk som faktisk fungerer sammen. Men så er det vel også noe med, som man skal skrive roman, så må det være motstand, de må være utsatte, det må være noe som står på spill, så det blir på en måte ikke spennende hvis man beskriver ting som, altså folk som fungerer fint sammen og har det bra. Mm. Du leker jo litt med disse overskridende handlingene mellom Ivar og Anja under samvær, og det er særlig på grunn av at Ivar, han er jo da en forfatterfigur, og dermed ofte, eller det er relativt normalt da, at den type figurer er opptatt av overskridelser og mot konvensjoner, sant? Og det vil han veldig gjerne være, og det var veldig avhengighetsskapende i begynnelsen i deres forhold. Etter hvert så ble det mer og mer irriterende. Han satt alltid barbeint på restaurant, for eksempel, tar av seg skoene. Og en del andre ting. Han nekter å snakke vanlig med folk i barnehagen og på skole og sånn. Skal alltid være litt sånn spesiell og rar. Og si uventede ting og sånn. Ja. Samtidig så viser det jo, så viser det vel at det tross alt var mer interessant for henne som et sånt menneske som kanskje trenger input for å, i sitt tankeliv, da. Mm. Enn denne Paul som kommer litt kort intellektuelt, kan vi si det? Ja, som bare har to tennissokker, med en med Adidas og en med Nike-logo, og det, ja, det holder ikke. Og så har han en sånn joke som går utrolig lenge med at han skriver feil ortografi i sms'er. Mm. Og som er litt sånn skjønt i begynnelsen, og så blir det bare sånn one trick pony. Mens hun er jo så veldig kritisk, fordi hun kommer fra Ivar, sannsynligvis, og hun har sånn store forventninger, eller hun har, ja, store krav til til det overskridende, eller til det, at det skal være noe spesielt ved deres forhold, noe spesielt ved han. Ja, sånn at de har jo vant seg til å heve seg over konvensjonene sammen, så de har levd, du bruker vel ordet boble til og med? Ja. Ja. Så forholdet har vært litt sånn at de er selvfølgelig annerledes enn alle disse andre foreldrene, og så videre. Ja. Og de er alltid ironiske, og sånn. Men nå er de ikke det lenger. Det er vel en viss sånn erkjennelse hos henne etter hvert, da, og det førte til at barna ble holdt utenfor, på en måte. At det var i den boblen som var ikke barna en del av det, og at barna ikke skjønte forskjell på at de lo, om de lo med dem eller av dem.
og veldig ofte lo de av dem også. Ja, hun kan jo være ganske nådeløs, Anja. Og det er vel, kanskje jeg bare skal hoppe til det spørsmålet, for det at det var jo, du tok jo opp i et eller annet intervju som jeg leste, at det var en intervjuer som spurte deg om relasjonen mellom denne Anja og hovedpersonen i Plutselig hører noen åpne en dør fra 2000. Ja. Og hun kan minne litt. Og det kan du jo bare forklare deg. Ja, Plutselig hører noen åpne en dør, kom i 2000, der er det en alenemor som skriver en hovedfagsoppgave mens hun har denne datteren på 4 år. Hun er mye drøyere enn Anja, og jeg var innom tanken da jeg skrev denne at kanskje jeg skulle la det være henne noen 10 år senere, og bak inn sånn at Tuva var Sara, knappe 20 år etter og sånn. Men jeg slo det fra meg, så derfor var det morsomt at noen spurte om det, fordi at de kan jo ligne litt, men hun, hovedpersonen i Plutselig hører noen åpne dør, er mye drøyere og nesten sånn autistisk i forhold til Anja. Jeg tenker at Anja er ganske vanlig. Jeg husker jeg pleide å si om den boka at jeg ikke kunne skrevet den hvis jeg selv hadde barn, for den skrev jeg før jeg fikk barn. Og det tenker jeg at det er feil. Jeg tenker at den ville vært mye bedre hvis jeg hadde skrevet den etter at jeg fikk barn, fordi det mangler litt den absolutte varmen som på en måte må være i bunn uansett, da. Uansett hvor mye hun vil gjøre alt annet enn å være sammen med barnet sitt. Ja, men jeg vil likevel tillate meg å være uenig der, fordi at det er det den boken nesten må være. Plutselig. Altså, det er det som er den bokens styrke, da. Ja. Det er den at, og det var for oss som leste den i 2000, så var det noe nytt. Opplevde det, i hvert fall det er det sånn. Altså at man er så brutal mot i sin, på en måte, interne omtale, eller å være måte overfor eget barn. Da. Ja. Så det tror jeg nok at du måtte gjennom det der. Men vi kan jo ta et litt sånn seminar her nå, og vi kan jo sammenligne det. Fordi at Anja nemlig sier, jeg synes det var egentlig litt morsomt, fordi hun får vite nemlig at Anja får vite at datteren, ikke den eldste, men Lotte da, har røykt hasj. Og det har de på en måte, den andre delen av bonusgjengen, familien, holdt skjult for Anja. Ja. Solveig og altså stemoren da, og Iva har holdt dette skjult. Og så får hun da plutselig vite det helt sånn tilfeldig på vei til Vinmonopolet med Solveig, og så tenker hun da, der glapp Lotte, tenker jeg. Det var det barnet. Og det er jo en sånn, litt sånn ting som jeg tenker med hun plutselig. Ja. Altså den der, ok. Men ja, for der er det ikke bekymring for Lotte, det er bare at det gidder ikke jeg anstrenge meg for å hente inn henne igjen, liksom. Ja. Ja. I et sekund, da. Men, ja, men der var hun bare avskrevet. Ja. Og så er det et annet sted hvor det er Falk. Hun har hatt en kjæreste, denne Anja, som het Bjarne, var det? Som var bare et år, eller var det Bjarte? Eller? Bjarne, tror jeg, Bjarne, ja. Som var bare et år, som er bare innom innimellom i disse tilbakeblikkene. Og der kommer denne veldig unge gutten Falk ut og sier, det er det samme for meg hvem som vasker håret mitt, mens de sitter og drikker vin i stuen. Og der tenker moren, altså stakkars Falk liksom, fordi han er ikke søt når han sier det, det står påtrengende og grenseløs. Det er jo en veldig liten gutt som egentlig bare prøver å si det, at jeg skal prøve å gjøre mitt beste for at dette skal fungere. Og der er hun ganske slem, da. Ja, men der har hun nesten, altså hun ser han med Bjarnes blikk, sånn at hun, det også er en skrudd omsorg i det, fordi hun vil ikke at han skal, altså hun vil jo at Bjarne skal like han, og så ser hun han med et fremmed blikk, sin egen sønn med et fremmed blikk, som det usympatiske og litt umodende barnet han er, da. Altså, han er jo 8 år, da. Det er ikke så mange 8-åringer som er veldig, veldig modne, da. Altså, jeg mener, det er greit å være umoden når du er 8. Absolutt. Ja. Hun vil bare at Bjarne skal like ham.
Hvis vi går da til plutselig, nå skal jeg lese et lite utdrag fra plutselig. Bare for å sammenligne hvordan hun var der, hun jeg-personen. Hun sier noe som Anja ikke ville sagt i denne romanen, i begynnelsen i hvert fall. Jeg leser tung teori og tåler ikke så mange forstyrrelser, men Sara fortsetter å mase. Jo, jeg vil ha is, sier hun. Jeg strekker ut hånden med boka og slår henne i hodet med den. Ikke hardt, men hardere enn jeg hadde tenkt, og uansett ikke som en humoristisk gest. Hun legger hånda på hodet. Etter noen sekunder kommer en lav pipelyd. Jeg ignorerer henne, men pipelyden tiltar. Det er ikke en sånn sytete unge jeg vil ha, sier jeg. Altså til Sara. Det er litt heftigere. Ja, det er jo det. Og det er en sånn ting som Anja ikke kunne ha gjort, kanskje? Nei, hun er altså noen 10 år eldre. Kanskje hun kunne gjort det. Ja, men hvis hun hadde vært... Jeg synes jo ikke det er så, det er så troverdig. Jeg synes ikke det er så godt. Nei, jeg skal... Jeg synes at jeg trekker litt for langt i den boka, da. Men... Ja. Nei, men jeg er enig at det ikke er helt troverdig, men litteratur kan jo være mer enn bare ren rett. Ja da, ja, det er klart. Du kan jo få frem, altså du fikk jo veldig godt frem i den boken en sånn mor som ikke bør være mor i hvert fall. Og en sånn hyperrefleksjonsforbannelse var det vel? Ja. Ja, og den har jo fulgt romanpersonen mine, men ikke så ekstrem som hos henne. Nei, for det er klart Anja driver jo også med det der, men ikke så ekstremt. Hun er, du sier hun er varmere, og det er hun vel, men altså en god del undertrykt aggresjon der, og en viss sånn ødeleggelseslengsel kanskje innimellom. Hun lar i hvert fall, det er jo en scene hvor Ivar tar henne på puppen nede og henter ved. Da hadde jeg ikke drukket noe særlig engang. Nei, det er vel når de er... Jeg husker ikke om det er, om de har drukket eller ikke da. Om det er på kveld. Det er på kveld, ja. Men det er tidlig på kveld. Ja, men de har drukket litt vin, ja. Men så er det jo neste dag da, så driver de jo klina ned på... Spoiler alert. I husveggene og lusker litt. Grann. I loven, ja. Ja. Uthuset. Ja. Men det var ikke fristen å dra det der enda lenger. Nei, det er vel det jeg hele tiden jobber med, å ikke trekke det for langt, for da mister det litt, altså bare skyver det mot den grensen hvor det blir ubehagelig og litt creepy, også, men ikke la det tippe helt over, for da mister man litt den utsattheten, da, hvis alt kan skje. Ja. Så de har grenser, de bare tøyer dem ganske mye, eller jeg skyver dem mot de grensene, men vil ikke la dem slippe helt utenfor dem. Vi nærmer oss muligens slutten, ja, sånn cirka 5 minutter, men derfor vil jeg gjerne komme inn litt på denne Adrian. Fordi at altså det som er saken er altså at Tuva er blitt sammen med denne Adrian som er psykologistudent. Du har beskrevet han som nesten en karikatur, var det du som sa det? Ja, eller jeg måtte trekke han litt tilbake fra karikaturen i hvert fall. Ja, sant? Så mener seg i besittelse av en overlegen innsikt i det menneskelige, fordi han har studert psykologi et par år. Og du er jo ganske bitende mot ham, da. Det som jeg synes du får veldig godt frem, det er jo hvordan han ved hjelp av psykologien på en måte har lært hva som er rett å respondere, sant? Da må man si det, da skal man si det. Og så sitter han som en slags keiser og troner i den sosiale situasjonen. Og kritikken blir jo da, i den grad dette gjelder for psykologifag eller for psykologer, det er jo det som er problemet med den adferden, er jo at han blir helt inautentisk. Fordi at han sier jo aldri det han faktisk mener, han sier det han vet er liksom rett å si. Ja. Eller tror han vet det rett å si. Og så ser han ikke seg selv i det hele tatt. Og du er jo en slags psykolog som forfatter. Og da lurte jeg på om dette var en slags... Du vet, det fanns en sånn gammel kamp mellom filosofene og forfatterne. Og da lurte jeg på om dette var en kamp mellom psykologene og forfatterne som psykologer, som da har
Overlegen innsikt. Ikke bevisst, i hvert fall. Du har ikke oppfattet som en kritikk av psykologifaget? Nei, jeg har ikke ment. Dette er jo bare én psykologstudent, og jeg har ikke tenkt at han skal... Men det er jo interessant det der med å liksom følge sånne regler, eller det man har lært at det er riktig. Jeg har hørt av en psykolog at, nå husker jeg ikke tallene ordentlig, men det er noe med at de barna det går best med, er de barna som man gjør så og så mye feil med, en veldig, veldig stor andel, kanskje over halvparten, og reparerer en brøkdel av de gangene igjen. Det er de barna det går best med. Så de barna man gjør alt riktig, de går det dårlig med, har jeg hørt. Ja, men det er jo et absurd utsang. Det er et absurd utsang, for da er det jo ikke de riktige tingene. Så det er jo, Men da er det rett i gåseøyene. Ja. Men hele utsagnet tilsier at det finnes et sånn big other blikk på oss. Ja. Ja. Som vet hva som er rett og galt. Men det gjør det jo ikke. Nei. men her er et sitat da, bare for å gi deg et lite inntrykk av Anja og Adrian. Det er jo da... Hun er jo potensielt svigermor her. Adrian ser på meg med et blikk fylt av ro, og det er jo typisk når det har vært en sånn uro. Et blikk som sier at han har full kontroll og mestrer enhver situasjon, og det kommer han til å fortsette med, uansett hvor mye dumt og gærent og hjelpeløst de rundt ham gjør. Men jeg holder på å klikke av ham. Jeg har lyst til å legge en pute over ansiktet hans til han slutter å puste. Det er det som syder under overflaten her. Mm. Ja, det er vel en av de situasjonene hvor går lengst i å nesten få et utbrudd, men uten å få det. Ja. Og han er heroisk i sin selvdisciplin. Ja. Men du er jo, altså, du har jo fremstilt Adrian på en måte som gjør at leseren er jo helt med på dette. Og alle de andre er jo det også. Mm. Med på at han er... Er sinnssykt pissirriterende. Ja, og det er jo det som er som gjør at han er på grensa til å ikke bli så interessant som romankarakter. Fordi at man kan være enig om hvordan han er. Han er ikke flerdimensional, han er ikke sammensatt og egentlig interessant i det hele tatt. Han er mer en sånn morsom klovn som er satt inn for å trist underholde. Ja. Gir han jo en sånn liten forhistorie, for du sier det at han sier et eller annet veldig merkelig om sin mor. Jeg har satt henne igjen på en busstasjon, ja, en gang, og jeg har ikke tenkt å plukke henne opp eller noe sånt. Ja. Det har jeg hørt en si en gang. På mange, mange år siden. Ja, det kommer sånne glimt fra... Ja, som du bruker. Men det er jo bare en halvkvedet vis i romanen. Du har på en måte bare antydet en slags sårhet, ja, igjen. Mm. Ja. Du er ikke med på det, en kritikk av psykologifaget? Jeg må gjerne lese det. Det er å argumentere for det. Jeg kan ikke. Nå skal vi liksom gå inn for landing, og nå har jo jeg vært... jeg liker jo romanen veldig godt, og er helt sånn avslappet i forhold til å rose helt fritt her. Men i denne skamrosen du fikk i Aftenposten, så kommer det en liten, sånn, liten snert på slutten, som jeg tenkte skulle spørre deg hva du syns om. Ja. For der står det... For fremtiden til dette forfatterskapet, som allerede befinner seg i toppskiktet av norsk litteratur, ønsker jeg meg at Marsteins personer gis enda mer akutte eksistensielle kriser å hanskes med, og kanskje også etter hvert utstyres med det som en gang gikk under navnet åndsliv. Vi har ingen tid å miste. Hvordan stiller du deg til denne oppfordringen? Jeg er jo veldig, altså i en sånn anmeldelse så er jeg jo veldig glad for altså, oppfordringer, utfordringer. Og så måtte jeg lure på, vet jeg egentlig hva åndsmenneske er? Men, eller åndsliv, er det det? Nei, ja, altså, utstyres med et åndsliv. Så nei, jeg var veldig glad for den og tenker at det må jeg tenke en del på før jeg kan uttale meg om det.
Men det med akutte eksistensielle kriser, der vet jeg ikke, for at jeg har jo likt veldig det å dempe det og bare bruke det vanlige og trivielle. Men det kan jo være en utfordring også å få personene få blikket litt opp fra egen navle og se hva som skjer da, om jeg klarer å skrive spennende om, altså interessant om dem da. De er jo ganske selvsentrerte, men det gjelder ikke bare jeg person, det gjelder liksom alle, hele ungen også. Men jeg tror jeg ville koblet det der poenget med åndslivet til det som stod i en annen anmeldelse, husker ikke hvilken, med at, at det er også en slags innbakt en kritikk av middelklassen, som jo er selvfølgelig en klisjé i norsk litteratur, og kritiserer litt sånn uforpliktende kritikk av middelklassen, men det som anmelderen da mente var at de nettopp De er bare opptatt av seg og sitt. De er bare opptatt av hva de driver med, hva som er sannheten om deres egne relasjoner, og hva de egentlig kunne ønsket seg. De sitter ikke og diskuterer politikk, for eksempel. Nei. De diskuterer ikke ideer. Sånn sett så mangler de et åndsliv. Så spørsmålet er om det er da en del av din kritikk av den norske middelklassen, eller... Ja, men jeg driver, jeg har jo... Er det du som ikke har et åndsliv? Jeg har jo ikke noe... Altså, jeg er opptatt av ikke å ha budskap, og ikke ha, ikke sant, at jeg ikke utøver kritikk mot det ene og det andre, men ja, jeg liker at det er sånn, og at de fremstiller sånn, uten at jeg har liksom, tenkt det som bevisst som kritikk av... Så jeg oppfatter dem jo selv som selvsentrert og usympatiske, men samtidig så må jeg på en eller annen måte forstå at de driver som de gjør, og til en viss grad ha empati med dem. Men fordi, så det er ikke bevisst valg at de ikke snakker om politikk? De snakker jo, ikke om... det er bevisst valg. Og det er, men altså både ja og nei, for jeg ville synes det var vanskelig å la dem snakke om vesentlige ting uten at det framstår som at jeg vil la dem snakke om vesentlige ting, for det blir ikke sant, det er hele tiden det der andre blikket på det, og ikke latterliggjøring, men noe mellom, altså jeg vil ikke stille meg bak personene og deres tanker og refleksjoner og følelser, så det er det der å utstille dem, og det er vanskelig å la dem snakke om interessante ting og samtidig utstille dem. Det er et eller annet der som jeg ikke har funnet ut av enda. Så det er nærmest et slags konstruksjonsproblem. Ja, jeg tror det. Og hva skal jeg bruke det til hvis de skal si faktisk vesentlige ting om noe som betyr noe? Hva skal jeg bruke det til? Hva skal det si om dem? Skal det si om dem at de faktisk er reflektert og sier interessante ting? Men det blir ikke litteratur av det på en måte. Men det betyr ikke at jeg ikke skal kunne, at det ikke skal gå an. Men jeg vil fort befinne meg i faren for å fremstille dem så, altså, at det blir pompøst og banalt på en annen måte. Da. Jeg skjønner hva du mener. Det synes jo veldig mange romaner hvor de snakker sammen på et visst nivå, de snakker om faktiske interessante ting. Jeg synes jo ofte det blir uutholdelig banalt. Som i Thomas Manns Trolldomsfjære. Nei, jeg skal ikke... Jeg synes jo det er flaut når Knausgård snakker med kompisen sin Geir på kafé. Det synes jeg er flaut. Det vil ikke si at de snakker om uinteressante ting, eller at de virker dumme, men det bare blir ikke, det blir pinlig å lese, synes jeg da. Ja, men det er faktisk sånn menn jeg... Jeg kommer av og til hjem fra kafé med en kamerat, og så spør min kone, hvordan går det med han? Hva har han gjort? Hvordan går det med kona? Så jeg aner ikke, vi snakket om helt andre ting. Hvordan, ja, altså et eller annet spørsmål som en av oss har vært opptatt av. Men jeg skjønner hvorfor det ikke liksom fungerer her. Da ville du på en måte laget et tema av det. Hvis noen hadde begynt å liksom kritisere Arbeiderpartiets manglende evne til å kontrollere strømprisen. Ja, det ville, altså, ville uansett, jeg ville ikke fått det til å bli annet enn rekvisittreplikker på en måte. Ja, altså, ja. For å vise deres... Ja. Så det å på en måte skrive fram en person som er... klok, interessant, god. Det vil jeg gjerne få til en gang, men det virker umulig, fordi at det er, altså,
absolutt ikke latterliggjøring, men det likevel å avsløre og utstille et eller annet. Da. Ja. Ja. Nei, men jeg skjønner hva du mener. Og det ville, hvis, du hadde begynt, hvis de hadde begynt å diskutere strømprisene, så, eller et eller annet sånt, ja. Så hadde det blitt liksom, er dette en strømprisroman? Ja. Altså, du hadde laget et tema, jeg skjønner det. Ok, men vi må ikke gå inn for landing, vi må rett og slett lande, vi må avslutte. Sånn at jeg bare takker for samtalen. Jeg synes det var veldig interessant. Jeg har fått vite mye som jeg lurte på, fått svar. Og det håper jeg dere har fått også. Takk, jeg er veldig fornøyd med spørsmålene.